Hallo YouTube, mitt navn er Bafar, og takk for at du tok turen inn i min kanal. På kanalen min så får du se litt forskjellig. Du får se Minecraft, vlogs, som er den sånn. Litt forskjellige kjøkkenting, det har kommet en, men det kommer sikkert flere. Det har vært litt Black Ops på kanalen min, og det har vært et par streams. Det er forstått det du får se på kanalen min. Kanskje det kommer noe GT over så vidt. Hvis jeg noen gang får en Elgato. Eller noe HDP-vær. Noe sånt. Og så må du huske da å subscribe om du ikke allerede har gjort det gjennom denne videoen her. Og så kose deg med det du ser på kanalen min. Så ja, tusen takk for å se opp. Så ses vi sikkert.